For meg så startet det vel for mange år tilbake. Jeg gikk veldig mye til legen for at jeg hadde mye vondt i brystet. Og fikk egentlig aldri noe klarhet i hva det var. De sa jo egentlig bare at det er sikkert noe du bare må leve med, at du har litt vondt der, men vi finner ikke noe galt på deg. Ikke med noen blodprøver eller ikke noen røntgenbilder heller som viste den gangen at det var noe galt med lungene. Så jeg slo meg vel ganske greit til ro med det. Etter hvert så synes jeg at kondisjonen min ble dårligere. Jeg følte liksom ikke at jeg hadde like bra overskudd når jeg spilte innebandy på jobben og den biten der. Men tenkte vel kanskje ikke noe mer over det da, eller tenkte liksom, da har jeg kanskje trent litt dårlig, kanskje begynner å få dårlig kondis og den biten der. Så det liksom, det var bare hverdagen, bare spiste det opp på en måte. Så skulle jeg på en ny test i forbindelse med brannvesenet. En test som jeg har klart greit før, og som jeg nå da bare plutselig datt helt av. Jeg hadde ikke sjans. Om det hadde vært en million i kofferten foran meg, så hadde jeg ikke nådd målet i helt tatt. Og da ble jeg veldig sånn, tenkte veldig mye over det, og liksom og sommeren gikk, og jeg begynte å fikk ørebetennelse, som jeg aldri har hatt før i hele mitt liv. Jeg fikk påstått at jeg hadde lungebetennelse, og tok bilder, og de fant liksom tegn på det der. Men samtidig så følte jeg meg så kvikk, såpass i form at jeg liksom skjønte at liksom, litt rart da, at jeg skal ha lungebetennelse og egentlig er ganske i bra form. Ikke hostet jeg noen ting, ingen verdens ting. Så, men hva får man gjort? Jeg gikk jo til legen etter de antall ukene de sa at jeg skulle komme tilbake igjen. Da. Fra jeg var på det legekontoret den dagen så ble det en stor nedtur, for da skjønte jeg selv at her er det mer enn det var forrige gang, og jeg egentlig ikke er noe spesielt dårligere form sånn utgangspunktet. Og ble jo sendt diverse prøver, CT-undersøkelse av lungene, og som igjen bare bekreftet det legen hadde sagt, at her var det noe som de egentlig ikke visste hva var, at her måtte vi gå videre. Litt ut og inn, var på A-hus og tok litt sjekker der, og tilbake igjen, og hjem igjen, og fikk da time til noe som heter bioskopi. Da så tar et kamera gjennom nesa og ned i lungene, og filmer det, og tar en vevsprøve, og etter det så ble det jo igjen venting da, for å få, det tok jo opp til 2 måneder. Og da fikk jeg endelig svar på at det var sarkoidose, og behandlingen da var kortison. Jeg tenkte jo det at sarkoidose var jo et navn jeg aldri før i hele mitt liv hadde hørt noen ting om. Så jeg brukte jo litt tid på nettet for å prøve å søke litt om det. Der var det både litt fin lesning, og lesning som jeg ble skremt av. Så det var litt begge deler. Men det var godt å kunne lese litt om det, og samtidig da kom jeg også i kontakt med Sarkoidoseforeningen og leste litt om dem. Så den var jo en veldig stor, for jeg vil si veldig stor hjelp for meg, å kunne ha dem i bakhånd, kunne ringe og få litt svar. Det synes jeg var veldig betryggende. For jeg fikk mer svar der enn jeg fikk i helsevesenet.